Den siste type mikrofonen jeg skal vise deg hyperaktuell for de fleste av oss. Dette en veldig enkel løsning som gir god lydkvalitet og fleksibelt. Her handler det om at vi har en eller annen type mygg, sånn som jeg har på meg nå. En liten klips som på her i nærheten av munnen. Samtidig som den går til en sender som jeg da setter på kroppen. Og så overfører jeg det til datamaskinen via en mottaker som jeg kobler inn i USB-inngangen på min datamaskin. Så overføres da lyd av høy kvalitet mellom denne myggløsningen og datamaskinen, og den blir da lydkilden inn på opptaket vårt i videoen. Det finnes flere forskjellige utforminger av dette. En løsning, det jo som jeg har nå, som du ser at det en liten mygg som sitter her nede. Og jeg snakker inn i denne filmen akkurat nå. En annen løsning denne her, som jeg kan velge å sette fra meg inn bak ett øre. En annen løsning denne bøylen som du setter bak to øre, og har mikrofonen stikkende ut ved siden av kjaken, uten å faktisk treffe kjaken. Disse tre myggløsningene gode alternativer alle sammen. Det du skal tenke på at du skal ha det på deg over lang tid, så må det være komfortabelt. For det ikke noe lurt at du hele tiden begynner å gni deg på mikrofonen og så videre. Da kommer det rare lyder. Denne mikrofonen fra Saramonic, den kan du enten koble til via en mygg, sånn som jeg har nå. Eller så kan du koble til denne devicen i et område i nærheten av munnen din. På denne måten. Og så det på en måte en mikrofon som fungerer overraskende godt.